Da er det igjen tid for ukens oppsummering av oppdrettsaksjene, og Eline Vamstad, som dekker lakseaksjer for Hegna Online, har hatt en usedvanlig travel morgen i dag. Velkommen, Eline. Takk. Du har sittet og pushet ut masse nyheter på Hegna Online. Ja, det har skjedd litt i dag. I dag så gikk jo budet til Marine Harvest ut klokken 9. Og det, de fikk ikke, de hadde jo sagt at de på forhånd ville ha 33,4% oppslutning, og det fikk de ikke, og da måtte de vrake budet og gi tapt foreløpig på Cermaq. Jeg tror du ikke det har gitt seg? Nei, nå er det, altså det er tre scenarier da, som Carnegie presenterer som kan skje. Og det er jo enten det at på mandag morgen så våkner hele Norge opp til en avis hvor det står at staten og Marine Harvest har blitt enige om pris. Ah. Og de gjennomfører kjøpet. For det at de nå ikke kom gjennom med dette budet, betyr ikke at ikke de ikke kan komme med et nytt bud. Nei. Så det er fortsatt mye som kan skje frem til mandag. Vi vet jo at Stortinget denne uken godkjente at staten kan kjøpe aksjer i Cermaq. Helt opp til, det var vel, må jeg bare kikke kjemperast i notatene mine. De kunne kjøpe 10,75 millioner aksjer og inntil 19,8 millioner aksjer. Og så har de noe som heter omvendt hollandsk aksjon pågående til og med mandag klokken 9. Så frem til da så kan folk selge inn aksjene sine til Cermaq gjennom Handelsbanken da. Så mye kan skje frem til mandag. Nei. Jeg trodde liksom Fredriksen og Trøm har tatt ferie i Miami nå. Men det som skjer da, er at hvis nå Marine Harvest selger aksjene sine i Cermaq, da kan vi jo ta det som et, at nå går de fra Cermaq, nå vil ikke ha noe mer med selskapet å gjøre. Fordi at de eier over 5%, så et nedsalg i aksjen vil bety at de må flagge. Skal staten kjøpe aksjene? Ja, og det er da det tredje, og det er at Marine Harvest går helt ut og staten kjøper og så kanskje øker andelen i Cermaq. Man kan også få et scenario hvor Marine Harvest beholder aksjene og så senere går inn for å kjøpe Mainstream, som er da oppdrettsselskapet i Cermaq. Men Fredriksen og Trøm er vant til å få det som de vil. De er litt mektige og litt sånn, så jeg kan ikke tenke meg at de orker å sitte som minoritetsaksjonær i Cermaq uten å gjøre noe. Bare sitte der med pengene sine, da går det heller ut. Men nå er det jo veldig mye snakk om at de skal dele opp Cermaq. Vi har jo Evos og Mainstream, som er to ulike selskaper som kan bli solgt. Og Geir Kristiansen i Sparebanken Markets, Sparebank 1 Markets, han mener jo at hvis man selger Cermaq del for del, så kan aksjene være verdt opp til 118, eller fra 118 til 130 kroner. Og det er vesentlig høyere enn det. I dag er kursen 109? 108. 108. Den er ned 4% i dag, mye på grunn av de tingene som skjer i markedet. Marine Harvest er opp da. Så. Men det Marine Harvest fikk til, det var jo å stoppe oppkjøp av Copernica. Ja. Det gjorde de. Kan de rett og slett ha vært så slu at de tenkte at nå skal vi stikke kjepper i hjulene for det? At det var det som var på en måte. Ja, det er jo en interessant teori. Det er det absolutt. Ja, men da var det jo andre kjøpere også til Copernica da. Ja, det var det, men det var et veldig sånn hostile, altså fintlig oppkjøp. Men det, du er inne på noe der, absolutt altså. Det er du. Bortsett fra dette, så har det vært rolig laks. Ganske rolig. Vi ser at lakseprisen stiger. Det var en veldig god nyhet. Siste uke så var den på 41-42 kroner, og nå er den oppe på 44-45. Det er et veldig stramt i markedet. Det er lite tilbud og lite stor fisk, og prisene stiger. I mai så det at den kanskje skulle gå i 50. Ja, den er på 44 nå da, og nå går vi inn i en veldig travel ferieperiode med lite fisk. Og i tillegg så kan vi nevne at det er en sånn global indeks som viser de globale fiskeprisene i hele verden, og den viser at i mai så var vi på all time high. Og det er hovedsakelig grunnen til at kineserne har fått veldig øynene opp for andre fiskesorter, og selv om de er den største produsenten av tilapia, som er en sånn hvit fisk, litt sånn billig fiskesort, så importerer de masse østers, musling og laks. Det er vi glad for. Du er ikke glad i vin? Nei, jeg tror da ikke det. Du har lest meldingen om at gravide ikke får spise laks. Ja, det har jeg fått med. Ikke mer to ganger i uken. Og ikke barn. Har du fått med deg, Helene? Men jeg er ikke sikker om Helene ikke er gravid. Hvis man er gravid, skal man ikke spise laks mer enn en eller to ganger i uken. Nei, nå synes jeg at du har så lumpen. Trygve, det som er helt sikkert, det er at du ikke er gravid. Det er i hvert fall helt benkert. Så vi har i hvert fall valgt ut deg da, som sånn testkanin. Oi, jeg skal ikke spise laks for B. Og det blir blindtest. Blindtest? Du får ikke se, vet du. Det er bare katten min som sover. Jeg må ta med brillene mine da. Ja, ta deg brillene. Skal jeg spise nå? Det er
Ja, den over øynene? Au! Du skal ikke drepe meg. Det vel ingen fare for det. Hva skal jeg gjøre nå? Nå skal du få foran deg, så har du nå ett eksemplar oppdrettslaks og ett eksemplar villaks, og begge stekt I ovnen på 180 grader I cirka 13 minutter og lett krydret med saltpepper. Og du jo så ekspert, vet du, på ja. Hva som oppdrettslaks og villaks, så nå tenkte jeg at du skulle la deg få teste det. Så nå skal du få en liten bit, da begynner vi først med den her, tenker jeg. Ja, okay. Den jo da, må du ikke bli sinnet på kokken hvis den ikke sånn som du pleier å spise den, men ja, ja. Hvis du tar hånden din, så skal du få... Hånden eller munnen? Ja, du kan få ta skjeen selv. Hvor den Jeg treffer jo ikke munnen med den der. Hjelp. Jo da. Så. Hvordan smaker den? Ja, bra. Ja, god? Jeg håper jeg glad, ikke gravid. Ja. Ja, det vet man jo ikke, vet du. Jo. Ja. Enten man, så man ikke. Mm. Det like stor bit neste gang. Ja, det jeg skal ta litt mindre, kanskje, eller? Dette burde jeg blitt varslet om på forhånd. Ja, jeg kan ikke få vite alt, vet du, når vi har av sommeravslutning. Så, her. Sånn. Det lurer, det like. Og så blir det store spørsmålet. Hva tror du var hva? Jeg tror den siste var villaks. Du tror den siste var villaks? Ja. Det veldig gøy. Hva? Nå kan du få ta deg båndet. Den siste du spiste var oppdrettslaks. Var det? Ja, så like god da. Den også mer rosa. Hva? Den også mer rosa. Så ja, her blir vi der, hva? Var det godt da? Ja, det var godt. Ja, det ikke godt. Det hentet fram en ny fersk villaks til høyre, og fersk oppdrettslaks til venstre. Hva det for noe? Det oppdrettslaks. Den spiste du sist. Ja, det mer farvet. Ja. Det var derfor måtte ha litt blindtest på deg. Ja, men kan du gjette prisforskjellen på disse stykkene? Per stykke eller per kilo? Det per stykke. CC Vest. Men ny på CC Vest, det har vært å hentes fersk. Oppdrettslaksen, det var den? Det var den til venstre, ja. Den, Hva tror du den kan ha kostet? Den lille saken der? Ja. 20 kroner. Ja, det helt riktig. Bra. Men hva koster den til høyre da, som du egentlig har betalt for? 15. 70. Det sant? Ja. Så det skal ikke være billig å spise organisk villaks. Nei. Men det må vi si vel gjennomført, altså. 20 for den ekte, ja. 20 for den oppdrettslaksen, ja, og 70 for den villaksen. Ja, akkurat, ja. Sett på villaksen, ja. Ja. Ja, selvfølgelig. Det burde vært mye mer. Jeg sa 5 kroner. Men skal du øve deg til neste gang, da? Det. Men det jo godt å høre at oppdrettslaks smaker nesten like godt. Ja, det bra for oppdretterne. Men Er det salmalaks? Nei, det her faktisk fersk oppstørt filet. Vet du, det lite laks I elven nå. Og da jeg fisket før oppe I Namsen, så var det veldig lite laks selv. Det har jo vært en kald sesong. Kald start på året. 70 kroner for det stykket der. Ja, men det var godt da. Det smakte nesten likt, men det litt for at det likt, det likt, likt krydret. Ja, men det lett krydret Det manglet en liten dash av sitron. Ja. Nå får vi håpe at kokken Inger I kantinen ikke så på og hørte det. Ja, ja akkurat. Nå var det hun som lavet den, ja. Neida, de krydret på CC Vest, og det veldig lett hvis noen har lyst til å lage dette middag I kveld. Så kan man bare kjøpe et sånt stykke? Du kan kjøpe et sånt stykke, og det bare å putte I folie 13 minutter I ovnen på 180 grader, og vipp, så har du sommermiddagen klar. Ja, hvorfor skal man ha folie på? Det hvis du har den I ovnen eller på grill, så jo det ganske greit. Det beholder mer saftene I fiskkjøttet. Vi altså lakseeksperter, altså, men hva, for å komme tilbake til det jeg spurte om, om dere var gravide. Det var det at man måtte ikke ha spist laks mer to ganger I uken, for da var det farlig. Ja. Ja. Men det holdt, hvis man spiste to, så holdt det. Men altså, hvis det beskjeden kommer ut, for ikke for å tulle, så betyr det at kvinner som gravide vil jo på en måte være varsomme med å spise laks nesten uansett, tror jeg. Men jeg tror mange gravide kvinner litt forsiktige med å spise fisk. Ja. For det jo ikke bare det med at villaks usunt. Vi har jo masse annen fisk som inneholder store mineraler, altså hva heter det for sånne der tungmetaller og sånn, tror jeg. Men det var de som en gang sa det at det var veldig farlig å spise getost, og så hvor mye da? Ja, 1 kilo liksom. Du spiser jo en del getost. Spiser 1 kilo på en gang, da var det kjempefarlig. Ok, ja. Ja. Alt vel farlig hvis du ikke gjør det med måte. Ja, akkurat det. Eller hvis du spiser vaskepulver eller sånn da. La oss ikke anbefale seerne å spise vaskepulver I helgen da. Nei, men laks da kan laks, vi... Det var veldig deilig, men jeg bommet altså. Det var ikke så bra. Full bom. Full bom, ja. Men da vet du det neste gang du skal ha selskap selv, at du kan gå for oppdrettslaksen. Ja, men det gjør jeg også. Jeg har aldri kjøpt villaks, jeg. Jeg har ikke lov til det. Ikke sant. Tusen takk for at du var.